Jeg sa I gjørskvall ut av neten at sånn her indiske avgoderen tar vanta som hinduarne boi etter. Tar kallan Matreya eller Maitreya. At hvis du skriver til vi hebraisk bokstaven og teler saman talvire, så gjør vi til øysene 660. Og så hugsi at her, ja, til han ikke løy og tøy, han øysene en antikristfigurer. Og så hinduarne vant en løyere, tar kallan Maitreya, og muslimerne vant en løyere, en Kristusfigur som er antikristus, og tar kallan han Mahadi. Katolikan heva ein avgod som kallast paven og hikket på hans navn og titlar og hikket etter talvirun så 606 trus atlastan her. Men det understryker bare til og det prekvar bare til at ta I han endelig antikristus kjemur ta verur han akkurs fyrir allan heimen tog kan han tøla og lokka allan heimen til kvært til å fylgja seg og tilbya drekan. Dreken Satan. Han kommer å få allan heimen at tilbya drekan. Det stender jo I åpenberingen 13. Og jeg har hørt nek profetier og tankar og teorier om at her at Vatikanet kommer jesuitane kommer på en måte vi vilja at leta Vatikanet bliva bomba. Og ta ver til tøyene ta jødene kommer bytja tempelet. Og så rattar der stafettene vujere til en, så sier der, hetta var sørste paven, aller helst Francis sørste paven, og paven antikrist, så nek som man kan være antikrist. Men den sørste antikrist, han vil bæge pave, og Maitreya, og Mahadi, og alt. Og Satan kommer å fære fullveis inn I han. Men spørst du med, så bor Satan fullt og holdt og I pavan langt nu som Han øyder glætunar sjåneren. Og øyne hver som setter seg sjálvan og Kristi sted og sier seg være god og gjør og Jesu Kristi sted, han en antikrist. Men ta være Mahadi og Maitreya og alt det her, han endelig være øysene antikrist. Han vil bare han sørste. Han vil kulmineringen tinteren av ötlun, og alt endar. Og så kommer han verelige Kristus at han var. Hva han sa til? Du kunne tro det var 676, men det 884. Skriva du Jesus Kristus av griskon og plussa det opp, så først du 884. Hva merker til I 8? Det merker nudjbyrjan. Det merker en som har vært I jøkken deian og som har kommet ut etter. Av nudjbyrjan. Og Jesus Kristus han skjeitallig, han den fullkomne maveren, men han døg og røys opp etter, så han ikke bare 676, men 884. Han den, ja, han fullkomne og møyra trett, møyren til. Han sa til 884, Antikrist 660, til paven, til Maitreya, Mahadi, og alt det skramble her. Fylg ikke tøymon, boi etter honom som skal komme omanfra, som hever naglamerker I sin håndton. Boi etter honom, og lat omgang vidføre det, og Jesu navnet. Amen. Lukka leggja til at menn som har kannat her, menn som du har grikst og kjennet, har hukte på her, tar av prekva til og ta vise seg at titlar og ting som relaterer til Jesus Krist kunne ødel døylast vi 8. Alt kan døylast vi 8. Ødel årene, nøye, Kristus, salvavur, Herre, bla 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 bla, alt det her. Det var talvir 106 og 204 hva det så kan døylast vi 8. Døylast vi 8. Døylast vi 8. Døylast vi 8. Ja.
Men hvordan ofta er si årene kommer fyra ur Bibelene, det kan tåles til tjei. Det fullkomna skriva i året, men personeren Jesus Kristus, det som han i andan, det som han djever, det som lyser han, det i årene her, det kan tåles til 8. Og han sier navn 808 fors. Så det skil og ikke gode skil du. Skil og. Ordelig, fantastisk det. Første morgelig minne, bare fra manna.